Hei og velkommen til en ny episode av Liberal Aften podcast med meg, Klaus og Ole. Ole til Holset der, ja. Og kjære vakre vene gode lytter, det altså 2020. Det 2020. 2020, woo! Første episode for oss i 2020. Det kjekt. Vil du nå oss på podcasten her i det vakre lille studio i Sandefjord, så kan du gjøre det på liberalaften@gmail.com. facebook.com/liberalaften, og så kan du finne oss på Instagram, etc., etc. Så skal vi få satt opp litt mer ting etter hvert, Ole. Det skal vi. Vi har store ambisjoner. Store ambisjoner, og det skjer nok noen endringer i 2020 også, det ser vi frem til. Mm-hmm. Vi sitter jo her og koser oss med litt småkaker. Du har snart tømt begge skålene mine her nå, Ole, så du... Ja, ja, de fikk ben å gå på, de pepperkakemennene der. De gjorde det. Nei, men vi sitter jo og koser oss med restene fra jul her. Første sak egentlig, det har vært nyttårsaften og alt det her. Jeg var ikke et fyrverkeri på nyttårsaften, jeg skal innrømme det. Det har jo vært helseutfordringer det året her, så 10:30 så snorka jeg i senga, så jeg har ikke fått med meg noen raketter eller noen ting. Men jeg vet, Ole, at du ville ta opp og prate litt om det med fyrverkeri og alt det her som foregår rundt spesielt nyttårsaften da, selvfølgelig. Mhm. Ja, jeg hadde en veldig interessant diskusjon med noen gode venner på nyttårsaften, og jeg tok vel egentlig utgangspunkt i to forskjellige ting. For det første så tror jeg at fyrverkeri i det kommer til å bli forbudt innen noen få år. Mm. Og så ga jeg vel også uttrykk for at jeg skeptisk til fyrverkeri selv, ja. Og dermed så fikk man jo høre det. En liberalist som er... Fordi det er en kinesisk oppfinnelse, eller hva er... Ja, det kan man si, men altså, hvordan kan en liberalist være motstander av fyrverkeri? Jo, selvfølgelig kan det være motstander av fyrverkeri. Det handler jo bare om, skal man nekte andre å bruke det, eller skal jo, man ikke? Jo, men jeg tenker første sak umiddelbart, soleklart i liberalistisk ånd. Mm-hmm. Du påfører jo smerte og lidelse. En ting er jo dyrene. Ja. Hundene som du må dopes ned. Det andre er jo krigsveteranene som faktisk noen av dem, jeg vet, noen av dem ligger og gjemmer seg på nyttårsaften. Ja, absolutt. Og der tenker jeg vel kanskje først og fremst på det at du og jeg må betale for de øyeskadene og det andre djevelskapen som dette her medfører, inkludert branner og det som er her. Ja. Kunne vi ikke bare startet med å si at du betaler for din egen skade her i snakka? Da tenker jeg at du får foreldre som har enda mer advarende pekefinger i forhold til hva poden gjør på nyttårsaften. Ja, på sett og vis, men den poden har jo kanskje ødelagt en annen sitt øye. Det er helt korrekt, og det skal mor og far få lov å betale. Ja, for den som har skadet. Ja. Det synes jeg er det første vi skal gjøre. Men en annen ting er at jeg tror ikke det spiller sånn veldig stor rolle hva jeg personlig mener om det i en sånn sammenheng. Jeg tror at det går i den retningen uansett. Jeg tror hvis du ser de siste 100 årene under ett, da jeg var jeg gikk i 6. klasse vel, ja. Så vi snakker 1978, så var jeg et sted som heter Tokke i Telemark, hvor de har bygd et enormt kraftverk. Det ble bygd på den tiden som Gerhardsen og gjengen skulle bygge landet. Ja. Og utenfor der så er det nærmest en sånn kjempesvær minnebauta. Ja. Og den handler da om alle de som ramlet ned stillaser og døde i sprengulykker og det som verre var. Under den utbyggingen? Under den utbyggingen, og det er faktisk sånn store deler av landet vårt, altså i forhold til veiprosjekter, i forhold til kraftverk og så videre og så videre. Helse, miljø og sikkerhet, det var jo ikke et ord de hadde finnet opp. Nei, på ingen måte. Og hvis du går da noen hakk videre, så er jo helse, miljø og sikkerhet det er noe som egentlig har gjennomsyret samfunnet vårt fra A til Å. Vi har ingen å miste. Det er ikke verdt å miste en eneste arbeide for å... Nei, og så må jeg jo si at det høres ut som en drøy påstand, men HMS for meg er jo faktisk i liberalistisk ånd. For det er jo å forsvare enkelindividets frihet og grenser. Til de grader. Mm. Til de grader. Og selv om det er regulativer, så forsvarer du en annen parts. Ja, men jeg tror at hvis det ikke hadde vært statlige regulativer som hadde regulert hvordan man skulle oppføre seg for å ha med, så hadde det vært forsikringskrav. Ja. Og det er jo ofte også, så HMS det har kommet for å bli, og da er det jo litt pussy at folk får lov til å skyte rundt med eksplosiver, liksom. Ja, altså, det må jeg jo skryte litt, for at jeg synes jo at Sandefjord kommune har gjort til en viss grad noe riktig, da, for de har jo forsøkt å få fyrverkeri oppskytninger ned til sentrum for å få folk til å skyte mindre.
Problemet er at det blir spredt ut. De har ikke gjort noe riktig. Men tanken bak er jo er å få andre til å slutte, var jo tanken bak. Ja, tanken bak kan jeg gi litt rande kredit. Og det som er litt interessant, det var at da jeg feiret 4. juli i det herrens år 2001 i New York, så lærte jeg jo det at det der er ulovlig med det eneste privat fyrverkeri. Altså, alt handler om at man har profesjonelle firmaer som skyter opp rakettene, og så er det noen som betaler for det. Det er ofte kommuner og så videre, men det kan også være private som har leidet dette firma. Tilbake til Sandefjord kommune, jeg tror ikke at det blir skutt noe mindre. Nei, det er jo det jeg skulle si, men jeg synes at initiativet for å prøve å få det redusert er positivt. Men jeg hører jo rundt hele tiden uansett at det bare skyter, så jeg tror også til slutt må bli en slags form for forbud. Men samtidig så er det noen som lever av å selge det her også. Jo, absolutt. Men det jeg tror, det var jo at Sandefjord kommunes initiativ hadde fungert akkurat like bra hvis vi hadde hatt det som et eneste stort spleise Vips-party. Ja. Mm. Altså Vips inn her og der og bruk det heller på det felles i stedet for, altså da kunne du kanskje fått den effekten, men det er typisk nok, da er det noen politikere som skal være populære igjen da, og som bare tar penger dine. Jeg likte den vipseparti, Ole, den vipseparti er det. Kan ikke dere der ute begynne å vipse med, så jeg får være med på vipsleire? Men det som jeg hadde lyst til å nevne i den sammenhengen da, det var det at det er da en svensk kommune som i år ikke har hatt raketter, men Lidköping har rett og slett hatt et lasershow. Jeg så det der, Og, ikke minst... Men var det kombinert med forbud mot rakett samtidig, eller hvordan... Det vites ikke, men de hadde noe en gang det. Og superliberaliststaten Singapore, de hadde et show, og det burde du virkelig gå inn på YouTube og se. Vi kan legge det ut på siden vår, forresten. De hadde droneshow. Oi. Og det er nesten ikke til å tro hva du kan få til... Helt korrekt. Okay. Tøft. Ja. Så det er absolutt alternativer til noe så idiotisk som raketter, ja. Nei, jeg har bare hørt det som sagt i forhold til det med dyrene tenker, men også det som jeg sier gamle krigsveteraner. Så for dem blir det en ekkel påminnelse om sånt. Skudd, rett og slett. Men jeg leste på via Facebooken fra hjembygda mi som hadde en veldig snill hund, og som hadde gått helt amok og rasert stua når rakettene røyket opp. Ble så forstyrret av det, altså. Og jeg må jo bare innrømme selv at jeg kommer jo fra en fiskerbygd. vi drev jo skjøyt mot hverandre med nødbluss, sant? Helt ulovlig. Så det var veldig mye nødbluss i Sandefjord og i gamle dager, og det var det. Men det er farlige greier altså. Men som sagt, jeg har aldri sagt at jeg får et forbud. Jeg tror et forbud kommer. Det jeg får, det er at vi kunne hatt felles vipsespleiseparties, og så kunne vi gjerne hatt den type show som jeg nå har sett i Lidköping og drone i Singapore. Men tenk deg det positive samfunnsøkonomiske ved det, ved å gå over til sånne modeller. Det må være store innbesparinger både for privatmennesker, men også for kommunalt, også forsikringsoppgjør og alt mulig. Absolutt. Det må være kjempe muligheter for besparing her. Ja. Jeg skjønner ærlig talt ikke at det går an å ha så idiotiske systemer, altså at du og jeg skal være med å betale for folk som skyter raketter inn i øyet sitt. Altså, hvem er det som kom på en sånn idé egentlig? Det er helt greit. Det er jo kineserne som kom på fyrverkeri da, hvis ikke jeg tar helt historieløst da. Ja, nemlig. Ja. Og det er lenge siden, ikke 1000 år siden, sånt. Det er ikke ganske det er en god stund siden, ja. Nei, apropos et annet fyrverkeri, hvis ikke du vi skal kaste inn noe mer på det her da. Det var et fyrverkeri av en mann nede i Sandnes som TV2 skrev om. En 32 år gammel mann som er pågrepet etter at han knuste inngangspartiet til NAV i Sandnes, og to ansatte som ble slått ned av mannen, som da, riktig nok i tilfelle her, er en kjenning av politiet. Jeg har en veldig god kompis med han, Alf Ivar. Han har litt sånn sterke meninger om det her da, for jeg prater jo ofte med han om ting og tang, og har vært litt vinternatt før. Altså den arrogansen, og spesielt siden av NAV-skandalen, hvordan det herjer i høst da, altså den arrogansen du som oftest blir møtt med, altså vold er jo aldri greit. Det er aldri ok som løsning, og det å på en måte bryte kardemommeloven ved å gå andres grenser, sånn, det er aldri greit. Men forståelsen, å forstå at det er mennesker som blir så dårlig behandlet i systemet, hvor et system skal være et system, det ender opp med enkeltindivider som har alt for stor makt i forhold til hva det forrige enkeltindivider gjorde. Så, ok, det her var greit å gjøre sånn og sånn, men så kommer en ny, nei, nå har jeg en ny regel. Jeg skjønner at folk går amok og klikker på det her, altså.
det å bli altså, utsatt for et statlig maktmisbruk på denne måten som kanskje ligger bak, men som jeg har hørt vi andre ligger bak, det er fullt forståelse. Jeg har et eksempel der, far min han sleit, men det er ikke riktig nok navn da, men han sleit sånn med skatteetaten, at han skrev brev til dem, om at hvis dere ikke nå la meg få være i fred, så tar dere livet av meg, og han døde 2 uker etterpå. Ja, nei, det er jo ikke mye å le av, men... Jo, det er jo galgenhumor, men, ja. men er du ikke enig i det? Altså, og det å kunne forstå desperate mennesker at de havner dit, da har vi skapt et system som er så rigid og så gærent at det... Ja, jeg forstår hvertfall personlig at det tipper over folk. Ja, jeg tror ettersom jeg jo har jobbet med attføring på oppdrag fra NAV, så tror jeg at jeg har evnen til å se begge sider. Jeg har ikke noe problem med å se at mottakeren han blir helt totalt desperat hos til slutt, fordi veldig vanskelig å nå gjennom på telefonen, akkurat din saksbehandler er gjerne sykemeldt i møte eller har akkurat sluttet. Altså alle de tingene som gjør folk desperat Jeg tenker mer på frustrerte. Mennesker som forteller at de blir rett og slett dårlig behandlet og blir altså, snakket stygt og dårlig til i et sånt møte med NAV da. Fordi enkeltindivider sett i et system og har enorm makt, sant? Men de av og til så la jeg merke til at folk hadde en liten tendens til å glemme at de kunne hoppe ut av systemet også. Men stengselet, den indre motivasjonen til virkelig å bryte ut av det, den var ikke der. Altså, veldig mange de hadde hatt en eller annen form for fysisk jobb. Og fysiske jobber, det finnes jo nesten ikke igjen, ikke sant? Du må være en eller annen form for spesialistoperatør, eller du er trøkkfører, eller du må ha en eller annen... Men det er her nede i Sør-Norge. Altså, jeg var jo rundt på ulike typer fiskeoppdrettsfabrikker og den type ting, og det er jo fremdeles en god del manuelle jobber, men da må du kunne finne på å bosette deg langt ute i... Altså, for en sandefjording eller en fra Larvik eller Tønsberg, så ser de jo på det. De kunne like godt flyttet til Polen, liksom. Men det er mennesker som er lykkelige langs kysten vår på Vestkysten og... Uten tvil, men det er jo en annen ting når du skal rive opp familie og skolegang og alt det her, sånn, så følger jeg med deg. Jeg husker en ting, og det viser at det faktisk går an å vise skjønn. Og det er det jeg etterlyser, jeg synes det mangler til en viss grad i NAV-systemet, sånn som jeg har opplevd å høre fra andre og egentlig egne erfaringer. Han første fødte min, han ble jo født 3 måneder for tidlig, og lå basically for døden, og vi fikk beskjed om å på en måte døpe han med en gang og alt det her, og... og vi kastet ut presten og sa at han skal kjempe, han skal stå på, og så videre, og så videre. Og da var jo jeg i en jobb hvor jeg sa det at nå tar jeg ut ferie denne uka her, fordi at jeg må være der mens han lever, liksom, sant? Og så fikk jeg faktisk til svar om at nei, du kan heller få lov å stikke opp innimellom da, for at det går så bra for det her nå, så vi kan ikke slippe det, liksom, sant? Og det tiltøy for meg, så jeg ba dem å rykke og reise, så det gjorde meg etter. Så jeg gikk jo egentlig på dagen og bare ba dem å rykke. Og da fikk jeg altså brev fra NAV, så her var jo i 2000, så var vel NAV da, var det ikke? Når det ble NAV opprettet? Ja, godt spørsmål. Godt spørsmål. Ja, men uansett så er det jo samme systemet, det er bare et annet navn da. Så fikk jeg brev om at jeg hadde fått da, var det 12 ukers karantene eller noe sånt, og ikke skulle få noe inntekt fordi jeg hadde gått fra jobben selv. Og da skrev jeg tuller ikke, men jeg tror jeg skrev 5-6-7 sider til dem, siden av brev vi langt av det jeg mente, at vi ligger med knokken ryggene basert på vår livshistorie, det som skjedde med ungen vår, så greier og greier, og hvis det var deres oppgave å sparke en som ligger nede, enda mer så vær så god. Da fikk jeg faktisk svar for dem, at de beklager, de trakk hele saken, de skulle selvfølgelig ikke forverre livet verre enn det de opplevde oppi nå, og jeg fikk dagpenger, eller hva det heter da, med en gang fra dag 1, sant? Så de visste skjønn og forståelse, det var mot deres egen regel, så fikk jeg det, sant? Så det går an til å vise skjønn, viser det. Ja, absolutt, absolutt. Men så er det jo de tvilstilfellene, altså hvis du har sagt opp i raseri overfor en sjef som du har følt har vært urimelig, hvordan kan NAV vite at han har vært urimelig? Jeg beskrev situasjonen, skal jeg fortelle deg hva som skjedde som fikk det til å bikke over til meg. Han kunne forstå min frustrasjon, for hans sønn var jo født med vorta på høyet. Ja,
Da snappa det for Åge Jakobsen. Ja. Nei, det er jo en skjebne da. Ja, så, si og der det. Lå jo min sønn med tuba og alt i alle retninger, og så vidt jeg overlevde, sant, og var som en liten smørpakke, sant. Og så kom han og snakket om sønnen med vorta på høyde, så det var da bare bikket det over. Så, og alt det der beskrevet, det til slutt så bare ga de seg, og det var grei skuring. Som jeg sier, det går an å vise skjønn. Ja, nei det er sant det, men så er det jo da, hva slags krav skal du sette til den NAV-mottakeren som ikke viser skjønn? Mm. Ja, det er helt riktig det at en hev med sykdommer og tilstander og lidelser, de hindrer deg fra å komme ut i mange forskjellige yrker, og det er også veldig vanskelig i høy alder å omutdanne seg og liksom tenke helt nytt, men jeg tror nok at det er en del som hadde fortjent å rett og slett melde seg ut av folkeregistret der man er og prøve nye ting. Jeg er ikke enig i at velferdssamfunnet på en måte skal sementere en befolkning i en del av landet der knapt nok jeg jobber igjen. Nei. Men så er det jo da å skille hva som er hva da. Hva er en lidelse stor nok til, ikke sant? Mhm. Så. Jeg ser den, jeg ville bare få frem det her med forståelse, at jeg kan godt personlig forstå mennesker det bare bikker fullstendig over basert på hva de opplever i et system, som helt klart uten tvil nok kan oppleves som frustrerende og fortvilende, og jo mer fortvilt og frustrerende det er, jo mer reagerer du på hver lille feil orsakt, sant, av motparten, sant. Sånn blir det jo til slutt da. Jeg tror folk hadde blitt mer motivert om de hadde fått en personlig sparekasse. Mm. En sparekasse som de kunne ta ut ved sykdom, som kunne tilsvart en eller annen form for lønn å leve av. Ja, du er på borgerlønn-nivå nesten. Nei, men det er enkelte systemer som går i retning av at du sparer et beløp på din egen konto gjennom mange år. Og hvis du blir alvorlig syk, så får du den pluss noen ekstra midler. Og så, la oss si at du kommer deg gjennom til pensjonsalderen, ja. Så får du en stor del av det beløpet igjen som en form for påskjønnelse for at ikke du tok ut alt for mye tidligere. Ja. Da tror jeg muligens at motivasjonen får en del, fordi nå er det på en måte bare et incitament til å ta ut mest mulig av NAV. Mm. Og da tror jeg at man sånn rent mentalt sett flytter litt inn i noen stengsler selv. Det er ikke alltid NAV som skaper de stengslene. Nei, og det er jo helt klart at NAV-systemet for en fremtidig liberalist-løsning må jo bort på et eller annet vis for all del. Men nå er det jo det systemet vi har da. Og folk kan alltid behandles med respekt og tålmodighet. Sant? Der er vi helt enige. Du, vi tenker vi skal ta runde av her. Vi rakk ikke alle sakene, men det hopper vi videre til neste episode. Men så tenker jeg at det har jo da vært gjennom jul og romjul og nyttårsaften, og det er et nytt år, det er et nytt tiår, 2020. Få høre, Ole, har du satt deg noen nyttårsforsett? Jeg er litt flinkere til å spare penger, kanskje? Ja. Oi, jeg har ikke så mye å spare på. Men for å oppdage en ting var det at du var 10 minutter ute for tida i dag, så jeg tenkte at jøss, det er jo nyttårsforsett. Det var positivt da. Bortsett at jeg rakk ikke rødde her da, men det kom noe mål på sett og vis. Jo, men det var jo en veldig smart måte å ta det på da. Du skal jo alltid rose folk når de gjør noe bra, ja, i stedet for å kjefte når de gjør noe dårlig. Så det var en bra metode. Jeg er helt enig. Nei, for min egen del så tenker jeg vel mer det at nå venter jeg jo en ryggoperasjon. Jeg skal begynne å lete og søke litt løsninger for å prøve å få kortet ned i ventetiden. Selvfølgelig, gjett hvilket sykehus som har den lengste ventetiden på operasjon i Norge. Siv? Det er Siv, altså sykehuset i Vestfold. 52 uker. Drammen er 4 uker bare. Og vår gode venn i Liberalisten, han Øyvind, han var jo der da. Så jeg skal kanskje sjekke litt den muligheten da. Men jeg må se det an og planlegge litt grann. Ja. I forhold til for oss og litt sånne ting å få. Kanskje vi prosesserer opp noen episoder i forkant og planlegger dem utsendt og så videre. Men for meg blir det, når jeg ser det, jeg var tittet i dag og ser det, at det er et sted er 1 års ventetid, og et annet sted er det liksom 4 uker. Ja. Så har du alt imellom.
Vi skal alltid klare å lage en podcast fra sengkant nå, tror du ikke det? Da må du komme med blomster og konfekt. Nei, men vakre lytter der ute, du kan jo alltid snå, som sagt, på liberalaften@gmail.com, facebook.com/liberalaften, finn oss på Instagram, hvor som helst, på Facebook, på meg og Ole, og så tar du kontakt med oss, gi beskjed om du vil være gjest, om du har noen temaer, om du har tilbakemeldinger. Det er mange som gir oss det, det er veldig, veldig trivelig, setter vi stor pris på. Og vi ønsker dere alle et riktig, riktig godt nytt år. Godt nytt år.